blir lengre. Kriminaliteten eksporteres at lille Norge må ha fengsler i Amsterdam. Køer, køer, køer. Alt kommer til å øke. Bomringer, flere og flere og flere. Selv om dere går imot og alt dette her. Det er ikke der dere forandrer. Dere bygger opp en mur mot ditt ukjente jeg. Da blir det høyere og høyere murer på alle mulige måter. Så veien fram er kun det jeg formidler. Ta imot det jeg sier. Slipp meg inn på banen. Slipp meg inn i diskusjonene. Erna Solberg må møte meg og få ting på plass. Norge skal lede an i verden. Når nord er på plass i kompasset, så styres hele verden korrekt. Hvis Nordlandet Norge er ute av kurs, så blir hele verden ute av kurs. Prøv å gå med et kompass uten at den røde nåla er der. Hva skjer da? Da snurrer den. Det er det verden gjør nå. Hvor de blinde leder i blinde, og flere og flere ramler i den grøfta. Det er ingen fred i det sporet, krigen mot terror og det som foregår nå. Det er null. Vi skal snu. Vend om i dag. Vend om. Lytt til det jeg sier. Din tro er det viktigste. Du må begynne å tro på det jeg sier, og få den riktige troen inn i bevissthetsnivået ditt. Da vil du gå fra motkraft til medvind. Mer og mer og mer. Og du vil bygge trygghet inni deg. Den indre tryggheten som du vinner, er den som forteller om du er på rett vei. Helt fantastisk! Yes! Det er din frigjøring. Så kan ha en verden hvor vi skal ha dyrere og dyrere medisiner. Tror du den kroppen er avhengig av en pille? Nei! Jeg har aldri brukt en pille på noen problemer i hele mitt liv, annet enn en hodetablett hvis det har vært nødvendig. Så tull og tøys. Det handler om samtaler, det handler om å gå inn i de vanskelige diskusjonene i rommet, åpne opp for det ukjente jeg. Det handler om det er nøyaktig manifestasjon. Er det brystet du har problemer med, så handler det om at du må legge ny næring i forhold til det ukjente jeg, for å endre den frekvensen. Er det knærne, så står du stille i din bevissthet, du går ikke videre fremover, i forhold til ditt ukjente jeg. Det er der du styrer. Ikke i forhold til legen, familien, alt dette her. Det er i forhold til deg selv, ditt bevissthetsnivå, og i forhold til ditt ukjente jeg. Der blir du frisk. Der endrer du. Der kan du gjøre noe. Så må du gjøre noe med de du tror på. Det er ikke noe problem hvis du er en kreftlege og sitter der og så dele ut medisiner og være snill, når du skal komme og hive giftsprøyt inn i kroppen. Men det er det samfunnet vi har utviklet i dag, og det er det dere tror på. Men det skal ikke være sånn. Det er ikke normal tilstand for mennesker å ha det sånn. Normal tilstand er at mennesker blir født helt perfekt. Og så går de gjennom livet, og så er det vi selv som driver og skaper og lager alle disse problemene. Skal man selge alarmer, så må man for eksempel ha innbrudd. Skal man selge piller, så må man ha ubalanse, krig og elendighet i verden. Man skaper altså ubalansen og kurerer symptomene ved bare å unngå årsak-virkning. Det må du jo forstå. Og det bør Erna Solberg, alle de som styrer og leder, forstå. Sånn kan vi ikke ha det. Nøkkelen er, du er ditt ukjente jeg synliggjort når mennesker som lever bak en mur. Når mennesker forstår dette, vil alle murer falle. Wow! Sagt for 2000 år siden, og bør følges opp av en kirke som mener å basere hele sin tro på en sjel i Jesu tilbakekomst til jorden. Og hvor jeg sier at et av mine tidligere liv har vært som Jesus. Jeg er Roger Hegeland. Opplever du utryddelse mot deg selv, forfølgelse mot deg selv, så utrydder du og forfølger i din tro i forhold til ditt ukjente jeg. Dette er ikke vanskelig. Dette er enkelt. Men noen må fortelle deg det, og jeg forteller deg det nå. Det er ikke mange som har fortalt deg dette før. På denne måten. Altså det du får mot deg, er det du gjør mot ditt ukjente jeg, og fordi de du tror på har da etablert noe du havner i en sånn setting med. Og så er du kanskje avhengig av hjelpen deres. Mens de peker på deg med 3 fingre tilbake, og det er det de gjør mot sitt ukjente jeg. Hele gjengen holder på sånn.
Forfølgelse fordi du tror på å forfølge deres ukjente jeg i sin tro. Og gasskammer, det er plassert en sjel i et evig gasskammer, det er profeten og Jesus sjel utenfor jorden, alle andre får lov å være på jorden. Det er et evig gasskammer for en sjel, og de som tror på noe slikt vil få dette mot seg selv. For det blir som de tror, ergo eneste sted å endre er troen. That's it. Så legg inn ditt ord, det er lik, fordi du og de du tror på det. Derfor. Du må altså endre din tro, det blir som du tror. Og de begår dette mot deres ukjente jeg i troen deres. Putt inn et hvilket som helst ord i den formelen, og du har svaret. Så du og jeg, vi finner fram. Det jeg loser deg inn i et terreng, klart og tydelig, klar rød tråd, stol på meg, stol på det jeg sier, slik er det. La meg legge til at dette har vært sånn siden tidenes morgen. På tide å vende om. Nå sitter du i cockpit med kapteinen. Roger that. Yes. Og du får 100% mot deg hele tiden, 24/7, 365 dager i året, så hva er vitsen med slike selvpålagte runder for å tilfredsstille andres forventninger? Det er første runde 0-29,5 andres forventninger, og de skal du kvitte deg på mange måter med å gå inn i ditt eget liv, slå ut dine vinger, tørre å si det du skal si, tørre å bruke dine evner, være deg selv 100%, du er unik, det er bare en original, det er bare en av deg, det skal du tørre å leve ut. Ingen kan få noe mot seg, mindre du gjør det mot sitt ukjente jeg, det er umulig, for det ytre er bare det du gjør mot ukjente jeg. Aha! Fra overbevissthet til ansvarsbevissthet og ny forståelse. Alt begynner og slutter med deg selv og din tro. Så vend om i dag. Mot deg er det du 100% til enhver tid gjør og har gjort siden tidenes morgen mot ditt ukjente jeg i din tro. Alt politikere med dagens tro er å øke all motkraft. Sirkuset du ser spillet for galleri er helt meningsløst. Koster bare masse penger, masse unødvendige penger. Stopp! Og så kurerer de symptomer på det de selv skaper av motkraft og lager arbeidsplasser, tror de. Tull og tøys. Årsak, virkning skaper reelle arbeidsplasser. Reelle steder hvor folk liker å jobbe og være, ikke hvor 70-80% av de som jobber der helst vil vekk og drive med noe annet. Sånn kan vi ikke ha det. Ungdommen kan ikke ledes inn på et sånt spor. Vi skal ha meningsfylte arbeidsplasser med ordentlig innhold. I tillegg så tar disse politikerne seg nå betalt med millionlønninger. De sitter med 950 000 i året, pluss rådgivere, pluss alt mulig. Leiligheter, pluss alt finansiert. Statsrådene med 1,3 millioner i året. De risikerer ingenting, pluss toppensjoner. De risikerer null. Det eneste de må gjøre er å holde fast på taburettene sine, og gjøre minst mulig. Sitte rolig i den der båten med full av elitisme, hvor ikke vi velgere klarer å velge bort noen av de vi vil ha vekk. Masse av de samme folka som blir sittende på toppen, de bytter hatter, de bytter jobber. Vi kan ikke ha det sånn. Over og ut. Det er et bedrageri, og det er å lede folk bak lyset. Det er skapt en... Demokratiet skulle avskaffe elitismen. Det har ikke skjedd. Elitismen er nå blitt et resultat av den form for demokratiforståelse vi har. Så innholdet i demokratiet må fornyes. Debatten må fram, opp. Det ser vi i hele verden i dag. Så hva er det da å dømme? Du dømmer jo bare deg selv. Hva er poenget? Dømmesyke, eiesyke og havesyke. Gamle begrep. Like aktuelle i dag. Alle som har gjort noe galt i verden er smågutter i forhold til det kirken gjør mot meg. De kirken og kristendommens troende. De stenger ute, de korsfester, de dreper en sjel, et menneske hver eneste dag i den troen de har. Mens de selv går på reinkarnasjon, selv om de ikke erkjenner det, så går de på reinkarnasjon inn og ut av jorden hele tiden, og alle stenger en sjel ute. Det må stoppe. Det er organisert kriminalitet, det er forfølgelse, det er full pakke. Stopp nå i dag. Vend om, inviter meg inn i debattene, inn i rommene. Det er helsefremmende og vil styrke mennesket innenfra og skape lykke og fred på jorden for alle mennesker. Alt vil øke inntil jeg kommer inn på banen. Og derfor vend om i dag.
Å endre det ytre, det helt umulig, så det spillet skal også endes. Nok om det. Takk for at du så på. Vi har masse mer å prate om. Ha en fantastisk dag. Og del dette med dine venner, som du vil skal bli opplyste og komme seg inn på rett spor. Og subscribe, abonner på min YouTube-kanal. Roger That, Hegeland, King of Kings. Og det suverent at du har lyttet til min video og mitt budskap, klare budskap. Ta det på alvor. Og det gull! Det gull og diamanter. Det vil vise vei, rett vei. Ok, Roger That.